President. Tidligere partileder Åslaug Haga sa at E18 svenskegrensen skulle vært ferdig i 2009, og jeg hører at statsråd Arnstad, president, sier at nå har det skjedd et taktskifte. Jeg lurer i så fall på hvilket, for i 2006 så brukte man altså 0,78 til vei, og i 2013 så brukte man altså 0,78 andel på budsjett til vei. Jernbanen er ferdigstilt med 34 kilometer, og det er dette som er taktskifte på 8 år, 4 kilometer per år. Så president, det jeg har lyst til å spørre statsråden om, er om statsråden ser at det er ikke bare snakk om penger, det kan være også snakk om nye metoder, både for planlegging og bygging, for å få til en større grad av realisering enn det jeg ser så langt. Statsråd Arnstad. President, jeg vet ikke om jeg skal si at jeg lurer på om representanten Ingjerd Schou her også på en måte sammenligner epler med epler, og ikke epler med pærer, så at den ikke er trekt her fylkesveien ut av sammenligningen på andelen brukt av vei. Men jeg skal ikke gå videre på det. Bare si at brorparten, altså noe av det som viser at denne regjeringen satser, er jo at brorparten av alle midtdelere her i landet er bygd etter at denne regjeringen tiltrådte. Vi har firedoblet satsinger på rasutsatte strekninger. Vi har tredoblet investeringene på jernbane. Det er klart det er fortsatt mye igjen, og det er fortsatt mye som må gjøres for å få en god nok standard på norsk vei og jernbane. Det er også regjeringen opptatt av, og det er også det som vil ligge knyttet til de prioriteringene som skal være i en nasjonal transportplan.